skjegg som skal bli vist i dag. Hun er ikke helt fornøyd på det bordet, men her ser du overlinjen hennes. Så for å gjøre en litt bedre overlinje, så kan du nappe også halsen. Så da er det egentlig samme prinsippet som alltid. Prøv å tynne ut og nappe bedre. Her starter vi litt på skuldra, siden hun hadde litt mykje der. Få jevne overganger, som er jo det viktigste. Så først er det jo selvfølgelig også første. Og da er det viktig også å dele håret som skal til hoderegionen og hårene som skal til halsregionen. Jeg kommer til kanskje å bruke nakke litt til hals, siden neck på engelsk er hals. Men da er det bare å starte å tynne på halsen. Videre. Og her ser du, de har støttehår fra linja som ørene går og fram. Sånn at det skal være litt sånn løvemanke på dem. Som er da støttehåret. Du kan se det litt senere i videoen, at vi viser støttehårene også på ansiktsvideoen. Her ser du at støttehårene er de som går fra øret og frem. Og så det sånn at du lager en overgang mellom de. De skal være lengre, de støttehårene, enn halshårene da. Og så er det det å lage den fine overgangen som du alltid bør ha på en kern. Og så er det viktig også å ta likt på andre siden. Så her ser du mer de støttehårene og halshårene. Så sånn, der ser du øret som går. Og da kan du ta hendene på hver sin side av ørene, og så få de skille nakkehårene og løvmanken eller støttehårene. Nå er jeg kommet til å gå i fortfilm her. Spare litt tid, eller gjøre videoen litt kortere. Så hun har blitt da nappet fram nakken, så at det blir en fin overgang mellom hodet og så du ser overgangen mellom hodet og nakkehalsen, så hun ikke får for liten hals. Siden hvis de har for mye pels rundt halsen, så kan det virke at de ikke har nakkehals, ja. Jeg har akkurat spilt inn den engelske versjonen, så da heter det Neck.